Hallo alle sammen, og velkommen til finalen av Draft-hulet. Dette her er en stor duell. Og i dag så har jeg med meg, som dere ser i titlen, Mariver. Yes, god dag, god dag. God dag. Er du klar til å bare bli totally destroyed, sånn som sist? Nei. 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 Nei, det var synd, så det trenger du. Du trenger å være forberedt, men nei da, dette, jeg tror dette kommer til å bli stort, altså. Og som old champ, så er jeg litt redd for å miste, hva skal man si da, tronen. I don't know. Tja, det er du som har ting å ta opp. Ja, vi bare setter i gang med julet, og i dag så er gjestens valg, ja, kan ikke du fortelle oss om det? Jo, gjestens valg, den er faktisk en liten godbit. Det er faktisk en belønning, rett og slett. For havner du på gjestens valg, så har du ingen kriterier. Tenk så deilig det hadde vært. Tenk så deilig det hadde vært. Ja. Jeg tror at vi bare kjører i gang med å spinne hjulet. Ja, gjør det. Da får vi... Yes! Yes! Gjestens valg! Kjør da! Kjør da! Åh, dette er deilig. Det er en god start. Ok, men da kjører vi på med formasjon. Yes. Har du noen du liker? Ja, det er... Det er egentlig fire av de som jeg vil si går. Ok, men da blokkerer jeg den beste, som er på nummer to. Vil jeg si, så jeg tror jeg kjører på med 4-3-2-1. Jeg kan bekrefte at vi har en legende her. Såpass. Ja. Ok. Er det... Ok, han er på nummer to. Vi kjører på med futere. Vi trenger en legende på dette laget. Det er en som stikker seg litt ut her, vil jeg si. Men da blokkerer jeg nummer tre. Kan ikke gå galt med litt pace på topp. Ok, men du får ikke velge nummer fem. Åh. Din gris. Det var gris i grismann. Gris i grismann, ja. Ja. Og da står valget mellom Di Maria og Bale. Jeg kjører på med Inform Bale. Og her har vi en fanfavoritt, eller en draft-julefavoritt. Ok. Da blokker jeg nummer én. Åh, tusen takk for at du gjorde det. Men vi har også... I Man of the Match Modric, som jeg er så svak for. Det kortet har jeg brukt, og det er helt sykt. Det er bare... ren fire. Ok, da får du ikke velge nummer fem. Du har en tendens til å blokke ut Kroos, ass. Det er tredje gangen i løpet av de episodene vi har filmet sammen. Da blir det Inform Iniesta, 90 rate da. Vær så snill da, Markus. Nummer to. Nei! Tjada! Nei! Åh, det er liksom my boy Marquisio. Marquisio, ja. Imotisisten Marquisio. Inform Pjanic, men jeg tror jeg kjører på med Yaya. Yaya Torre. Yaya. Kolo ko... Hæ, hva? Nei. Det er god gutten, så... Åh, Markus. Markus, du vil ikke nekte meg det her. Hvordan spiller jeg? Du mener nummer tre? Nei. Ja. Du kan bytte, men... Det frister... Bare... Hæ? Nei, jeg vil ikke... Jeg gir deg mulighet. Nei, du kommer ikke inn i hodet mitt. Der kom kortet jeg lett etter. Vær så snill, bare ikke blokkere han da. Nummer to. Tusen takk. Det var Inform Mickey, men vi kjører på med Team of the Season Grismann på topp. Ok, greit. Nummer én. Nei! Yes. Markus! Jeg mener, du kan bytte hvis du vil. Nei. Det var Team of the Year, Dani Alves. 92 rate da. Bra valg. Nei, jeg synes ikke det. For det blir Inform Royce. Veldig bra kort, men... Dani Alves, ass. Siste spiller er...
Nummer 5. Du mener ikke nummer 5? Ja. Wow! Ok, da får det bli Team of the Season Bonatini. Skal vi kjøre på med Manuel Pellegrini? Ja, det gjør vi. Da er jeg oppe i 100 i kjemi. 1,87? Det er bra. Det er greit. Ikke så verst. Jeg vil si at kunne fått bedre, men skal ikke klage, altså. Nei, det skal ikke. Nei. Nei, men da bare fikser og trikser jeg litt med laget mitt. Gå og sjekk ut Markus sin video. Finaleepisoden hans, den ligger på hans kanal, som ligger i beskrivelsen. Så sjekk den ut. Og like og abonner, ja. Nice. Da, sånn ser laget ut. Jeg husker ikke helt hvordan dette var på klippet, fordi at det er 2 uker siden jeg spilte inn draft-delen med Markus. Jeg har ikke rørt FIFA sånn spillmessig. Jeg har ikke spilt en kamp på litt i overkant av en måned. Så jeg må si at jeg gruer meg skikkelig til å spille nå. For at jeg tror ikke det kommer til å gå så bra. Men jeg må bare prøve å være optimistisk. Jeg klarer det her. Vinner hele skiten, vet du. Ja, tror jeg er på skitsjemi. Ellers er det et fantastisk lag. Vi har Paulo Futre, vi har Team of the Season, Griezmann og Inform Bale på topp. Det er bare et strålende lag. Mye bra på benken, men da bare søker vi etter en motstander. Åh, dette er faktisk en som spiller med gjest. Dette burde jeg kanskje ikke takke ja til, ass. Og han har et veldig godt lag. Både Team of the Year, Messi og Ronaldo. Det er egentlig ingenting som skremmer meg lenger, sånn lagmessig sett, for at det er så mye bra lag. Men det er veldig dårlig kjemi. Han har Eto'o Fish, eller hvordan Swayback nå enn sier det, på topp. Men kjør da! Åh, dette føles så rart ut allerede. Siste fotballspill jeg spilte var til og med PS-demoen. Åh, strålende Iniesta. Ok, fint. Kjør. Griezmann, skuddet! Nei! Jeg var sikker på at den skulle gå inn, så jeg bare begynte å feire allerede. Nei. Na, famelam. David Luiz, hva er det du driver med? Ligger under 1-0 i finaleepisoden av draftfullet. Nei, det er god start. Nei, hva er det der for noe? Åh, takk. Der. Ja, men gjør finta! Kom igjen da, Bale! Jeg vet ikke hva du driver med. Åh, kom igjen, Bale! Hva er det der for noe? Bale. Kom igjen, Bale. Kjør på. Åh, det er fint. Iniesta! Åh, Iniesta! Ja da! Åh, tusen takk! Bale. Kroos. Bale. Nei, hva var det? Dere aner ikke hvor mye jeg hadde gitt for å lede ut nå. Jeg skjelver. Seriøst. Royce, nydelig. Bale. Kom igjen nå. Sett den. Griezmann. Inn til Bale. Bale. Royce. Nei! No, God! Schneider. Fortsett. Til Bale. Bale. Til Griezmann. Griezmann. Sett den! 2-1! Yes! Kom igjen da! Antoine Griezmann. Åh, så deilig. Og da tar vi en Mourinho, dere. Vi kjører på med Medel der. Åh, se på Medel da. Han gjør akkurat det banen han må gjøre. Åh, Medel. Krigeren vår. Så bare skyter vi den opp. Vekk med ballen. Åh. Nei, ja, yes, jeg har aldri vært så glad for å vinne første runde. Vi fortsetter å kjøre på med Tyskland-drakta. Draft-laget hans ser sånn ut. Det er et 90-rated draft. Ok, dette her ser helt sykt ut. Han må også ha noen sykespillere på benken, men se den trien på toppa. Team of the Year Ronaldo, International Man of the Match Bale, og Team of the Year Messi. Åh, nydelig av Modric. Han har enda ikke hatt ballen. Åh, så står Griezmann i veien. Det er greit at dere spiller for hvert deres Madrid-lag, men kom igjen da, gutta. Åh, Griezmann. Åh, for en redning av Keylor Navas til Paulo Futre.
Paulo Fotre til Griezmann. Ikke offside, please. Åh, det er ikke offside heller. Griezmann. Da kjører vi på med den igjen. Bruno. Piqué. Piqué, hva er det du driver med? Hvorfor må jeg bare slippe inn mål på forsvarstabber? Bell. Skuddet! Iniesta til Griezmann. Griezmann. Skal du sette den andre? Det gjør du! 2-1! Bellerin! Stopp han! Der er det 2-2. Der er det 2-2 igjen, altså. Til Modric. Modric er igjennom. Skyter og skårer. 3-2! Og så steller vi oss her i hjørnet. For at vi er litt dusj i dag. Ja, vi er det. Og så kjører vi på med Maxwell! Og det er 4-2, vet du. Det er 4-2! Semifinaleplass sikret. Hat-trick for Griezmann. 4-2, semifinale. Let's go da! Ja da! Nå forventer en god spiller, han kaller seg for Get On My Level. Han har et 89-rated draft. Han har Griezmann som CDM. Han har et veldig godt lag. Jeg vil kanskje si at det er det dårligste jeg har møtt hittil. Kanskje med tanke på standout-spillere. Han har Messi, Team of the Year-Messi, men det har de andre også hatt. Til Griezmann. Kom igjen, Griezmann! Kjør på! Til Fotre. Fotre med skuddet! Bale! Please! Kom igjen nå! Fotre! Bellerin. Nei! Nafem! David Luiz, hva er det du driver med? Der er vi nedi 0-1 allerede. Etter 11 minutter. Dette lover ikke godt. Jeg hadde en veldig stor sjanse, men kom igjen da. Han går ikke i presse. Der, til Modric. For en avslutning og for en passning. 1-1. Vi er tilbake i gamen, ass. Og se den passningen. Kom igjen. Kan vi få et mål til nå? Griezmann. Nei, jeg så den i mål. Det er 1-1 igjen til pause. Jeg føler også at dette er en kamp jeg har hatt grei kontroll på, men kom igjen, vi trenger i hvert fall ett mål til. For en takling! Det der. Jeg har nesten ikke stemme nå. Maxwell, for en involvering. Det er nesten av David Luiz. Maxwell, nei! Nei, ikke nå! Og så skårer han igjen. Der var draft-hullet over for min del. Vi har én siste mulighet til å få poeng her. En premium goldpack og en jumbo premium goldpack. Og vi får... please. 83! 83! Takk! Garay! Da får vi i hvert fall med oss 3 poeng. Som vil da si 3 poeng for draften. 2 poeng for kampene. Og 3 poeng for pakkene. Det gir meg da en total på 8 poeng. Markus, kan du slå det her? Vi får se. I hvert fall da. Hvis du vil finne ut hvem som vinner, sjekk ut Markus sin video. Den er i beskrivelsen. Det har vært utrolig morsomt å gjøre dette her. Shoutout til alle gutta som har vært med. Linken til deres kanal er også i beskrivelsen. Mitt navn er Martin. Takk for at du så på. Legg inn en like. Abonner hvis du ikke har gjort det. Og så snakkes vi i neste video. Ha det.